Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Chellington. Yes, i dag har jeg drevet ordnet en hel del som oppstart på episoder. Så derfor så starter vi litt senere enn normalt. Det er nesten en time senere. Men det jeg har drevet med, jeg har vært å ordne med en ny bil, timmerbil. Vi måtte ha noe som kunne ta med større lass. For egentlig så hadde jeg meint meg å kjøre med den enkelhengeren, og så koblet et par bakom der. Men det var veldig vanskelig å få til. Jeg fikk ikke hekta flere hengere på den hengeren. Han har hengerfeste, så jeg skjønner egentlig ikke hva som foregikk der. Den der at det kommer opp no more space for pallets, det er bare surr. Jeg har ropet der og flytt, men den der kommer å pipe opp at, så jeg vet ikke hvorfor den har hengt seg opp. Men det er i hvert fall, jeg har sett at spawningen fungerer, så det er bare svada. Så ikke bry deg om at det står at det er fullt oppå der, for det er bare tull. Men det vi skal gjøre nå først i dag, vi skal kjøre en tur med MB-trucken. Vi har jo dette lasset som har stått på denne hengeren her nå, er ganske god stund. Så det skal vi ha kjørt ned på timmerplassen og få selt. Og da jeg hadde så fryktelig lyst til å få brukt denne traktoren her en gang på timmerlass. Her på mens jeg spiller inn, så da fikk jeg en gylden sjans til det i dag. Så det var da rett. Vi får vel ha på kjørelys når vi skal ut og kjøre da. Og det som er fint med er at det er faktisk ikke langt vi trenger å kjøre. Det er faktisk sjokkerende raskt, i hvert fall med lastebil. Nå har jeg ikke kjørt noe lass opp hit med denne her enda, så jeg vet ikke hvor lang tid det går med denne her. Som dere kan se, så er han heldig jo 50. Jeg har sagt det hver gang jeg har brukt den traktoren her, at jeg er så overrasket over faktisk effekt og ytelse på. Det er helt vilt, og denne traktoren her er faktisk dreg. Så det er morosamt. Så det som er på agendaen vår i dag, det er rett og slett å få selgt ferdig timmeret. Jeg skal jo bruke den kloa borte der, den der krana som stod borte ved. Så det kan jo bli litt interessant flikkene å se på. Så vi får håpe at jeg klarer å få det gjennom på en lettvinn måte da, at det ikke blir for mye tull. Så det er det jeg har lagt på som hovedoppgave i dag, for nå er det at denne episoden her, så er jeg med på 19. Og episode 20, det er bare slik avslutningsepisode, så da, ja, med røkken. Da gidder jeg ikke drive og styre og stelle noe slik særlig ekstra med den avslutningsepisoden. Det jeg gleder meg noe voldsomt til nå, det er å komme i gang på Altenstein. Det skal bli forrykende morosamt. Jeg har faktisk gått og gledet meg til dette over lengre tid nå. Og jeg og han kompisen min har funnet mye råe mods som skal inn der da. Og nesten 90% av deg er ønsker ifra dikka. Så da blir det ønsker ifra dikka da, som sitter i førersetet der. Og så har vi funnet noen slike der enkelte slike våres favoritter da, som er kjent å dytte inn. Men den favorittgreia fra våres del er jo på grunn til at man vil ha noe som er litt morosomt da. Han driver og leter konstant etter mods som er best mulig da. Både med teksturen på deg er bra, ikke sant? Lyd, ja, fullverdig IC-kontroll og alt slik. For det er jo det vi vil ha. Vi vil ha best mulig kvalitetsmod. Så det blir morosomt. Og det skal vi jo prøve å ha på neste season-mod da med. Og jeg gleder meg til å komme i gang på neste season-mod med, for nå har jeg lagt en ny plan. En helt ny plan, faktisk. Så for å unngå at jeg lager ventetid og dødtider og slik for meg selv, jeg har nå, det er vel trea season-modden jeg driver og spiller nå, altså serien med season-mod på, jeg tror det faktisk er det. Så det jeg har lært ut av det nå, er at hvordan jeg skal legge opp episode uten en serie av mine da. Slik at det ikke skal bli dødtid, og at jeg må drive og finne det som jeg driver og kaller for strøjobb da. For jeg vil gjerne ikke ha noe dødtid
på akkurat dette der med å finne meg jobb. Så jeg tror jeg har treffet bra denne gangen her. Så gled ikke han. Jeg håper at det blir så bra som det virket til å være da, i mitt hugge når jeg har planlagt det. Det som var da, sist gang jeg pratet med dere om denne her, så var det litt bugs på den maskinen der. Men med å ta ut og ta inn at, så har jeg fått det i gang, så der var det. Ding, ding. Dette er tøft. Dette er jo slik som disse kranene er, når du har hytta helt oppe på topp, og du sitter og ser lettvint hva du driver med. Så nå håper jeg, og jeg får ikke sagt det nok, hvor mye jeg håper dette her nå, er det at jeg faktisk skal få dette her til. Oi, jeg sto det på cruise control. Men det de kan må være veldig snille nå og skjønne er at jeg skal prøve med på kranarbeid. Jeg sier ikke at dette her kommer til å være en god idé, men det er en god idé på det at folk vil gjerne se litt kranarbeid. Så derfor så tenkte jeg at greit, jeg skal gi deg et ærlig forsøk, og jeg skal ta det on screen, jeg skal ikke være feig, slik at de kan se at jeg har i hvert fall prøvd. Så får vi bare ta det derifra, så håper jeg at det ikke blir for store klager på krankjøringen min. Jeg ser at jeg allerede er på god tur til å klare å tulle det til for meg selv, så vi får bare, vi får bare ta det som det kommer. Oi, sant. Så hvis vi prøver å ha kloa der, kom an da. Ja, ja. Det der kunne faktisk ha vært verre. Skal bare så på særlig og si at det kunne ha vært verre. Der. Jeg pratet med Rikan litt her fra litt av stunden siden. Angående dette der med om det var noen som tørte å innrømme at de var gode når det gjaldt å kjøre kran. Jeg har jo nå fortalt og jeg har vist at akkurat dette her med å kjøre kran, det er min kryptonite på alle måter. Jeg er en skikkelig klovn, som de kan se. Skikkelig dårlig på dette her. Jeg ser faktisk at før jeg kjører dette lasset her, så må jeg til med å trimme tål lasset med motorsag. Det stikker ut på siden. Men disse små der, jeg tar ikke det. Det var voldsomt, og den der skrik om at det er fullt oppe der. Jeg skjønner ikke hvorfor. Det er ikke fullt, altså. Det er der oppe, det er tomt for ull. Det er ikke tomt, men det står på Tatran, lastebilen. Så jeg skjønner ikke det der. Vi må se. Hvis jeg hadde klart å kjøre den kranen ned akkurat der. Jeg håper folk ikke blir irritert og lei nå, når de sitter og ser på meg. At de kan velge å ikke se ferdige episoder. Men hvis det er mange av de kan som synes dette her var noe skikkelig herk å se på, at de drev å kjøre kran, så vær så snill, kommenter det inn i den videoen her. Fordi at jeg vil ikke at vi skal ha noe problem med at folk ikke er fornøyde med videoen. På grunn av det har jeg sagt så mange ganger nå, at jeg laget videoen for dikkene, og ikke for meg. Så det er tullebok. Så hvis de ikke synes dette her var skikkelig herk å se på, så vær så snill, si ifra. For da er det slutt på min krankarriere. Det gjør ingenting om de kan ikke synes noe om dette her også. Så må vi se. Men det kan jo hende at det har sin underholdningsverdi for enkelte. At du synes det er artig å se på, rett og slett bare at jeg driter meg skikkelig ut på godt norsk. Og dette lasset der må vi få fort over, for her. At det kom autosave der, det var jo tåpelige greier. Og så vri inn og kom igjen fort opp. Kløne. Slipp den da. Nei, fy flate. Dette ble ikke noe særlig bra lass. Men jeg tror vi nøyer oss med dette som første lass, og så jeg fant ut et par småting der nå. Som jeg skal gjøre annerledes, altså.
Sånn. Der. Skal vi se. For det første så skal vi bare hoppe inn i lastebilen. Vi skal rett og slett bare sette over jekkestroppaten. Der. Oi. Ja, dette her skal vi gjøre med en gang. Frem med motorsaga. Putter den der. Kanskje fra andre siden her lurt, jeg vet ikke. Og der. Sånn, nå håper jeg at vi skal kunne lettvint komme oss frem med det lasset der, uten at det blir noen veldig store brølere her på turen. For det jeg skal gjøre nå, at vi skal kjøre bort. Når vi kommer dit og skal lesse tå lastebilen, da gjør jeg det veldig enkelt, fordi at da bruker jeg auto, den der auto-offload-saken. For det er ikke noe vi trenger å ha, at vi skal ha på on-screen med noe kran, ingenting. Det held i massevis med den funksjonen. Så skal jeg kjøre ned, og så skal jeg lesse mesteparten til lastet, og så når jeg har lest det, så skal jeg komme inn natt, og så skal vi avslutte lastet i kranen sammen da. Slik at dere skal få slippe å sitte og pine dere gjennom før mye. Hva så egentlig skjedde der? Åja. Hvordan sier alle land og rikere disse to sitt fatt? Glem det. Jeg så det selv nå. Dette var uproft, Lass. Ja, ja. Han skal nok ikke komme og si at de ikke har prøvd, da, i hvert fall. Fy flate. Ja, det der var dumt, Lass. Sånn. Jeg tror vi skal ikke kjøre fullt så fort, det. Jeg tror jeg gjør det lurt i det der, som jeg sa, nå dele opp, altså. Slik at jeg kan nå sitte litt offscreen, og så lære meg litt mer rundt den kranen, for at jeg har hovedprinsippet, så jeg, men jeg har ikke hele greia. Left side. Sett, kom an. Nå håper jeg den som henger innom den jekkestroppen der, at den beamer ut. Der ble den. Haha, så bra. Nei, for det er som jeg sa, det er liksom bare den hovedbiten som jeg har hatt, som jeg sliter med. Klarer jeg bare å få litt bedre teken på den, så blir det faktisk ganske greit, og da er det overlevbart å se på meg at jeg kjører med kran. Og det synes jeg er greit, for jeg har veldig lyst til, altså hovedgrunnen til at jeg lastet ned den modden, som jeg brukte nå i sted da, det var jo fordi at jeg har veldig lyst til å kunne faktisk bruke den og bruke den bra. For det er jo kjempemorosomt med den kraningen. Alt i likt dette systemet der. Så hvis som sagt jeg får til dette, da så blir jeg veldig glad og imponert over meg selv. Men ja, annerledes ta ting litt slik med en klype salt. Jeg skal være flinkere fremover til å trene når jeg har tid til å sitte litt på PC-en uten at jeg skal spille inn og slik. Så skal jeg virkelig gå inn i meg selv for å klare å begynne å bruke kranen ordentlig også. Ah, trafikken kjører sakte her på Chellington. Der synes jeg det er veldig ordentlig på West Coast, fordi at der sparer ikke billigstaten på kruttet. Der er det full gass. Men her er det liksom, her er det, ta det veldig forsiktig. Men jeg litt bare rydder litt og slik, så jeg skal fikse dette her, og så sjås nå når jeg får fylt litt bedre last på bilen. Ja, ja. Jeg har fått det litt, da. Men på langt den er bra nok, men det jeg driver med nå har jeg drevet å kjøre data frem, fordi det rota noe voldsomt her. Bare for å få til den versle haugen de kan se bakerst der, som ser ganske bortimot perfekt ut. Så har jeg klart å få det hengelasset mitt å eksplodere flere ganger. Så ja, det har vært dette det har vært, men vi synes vel egentlig at det er innenfor for min del selv da. Det er i hvert fall det jeg synes. Så nå skal vi bare få ned at hytta her. Sånn. Og så skal vi bare stoppe den der, så skal vi få kjørt dette lasset. Dette fremdre her, jeg prøvde på å legge dobbelt lass, men... Hvorfor i alle land når ikke gikk den inn i bil? Sånn ja, flink jekkestropp. Nå skal vi prøve å få taket til lastet der da. Jeg håper
at det skal gå bra, at det ikke blir noe problem for meg bortover her nå. Men så fyrer opp. Så når vi kommer hit nå etterpå, så skal jeg prøve å få rydde opp alt dette julenekopplegget jeg har drevet og laget til her. Det ser jo ut som alt bare er kastet fra oss. Så det er ikke bra. Skal vi se her, er det klart for oss å kjøre? Det var det ikke der, men nå er det klart. Jeg liker denne mannen timmelastebilen. Det er skikkelig lastebil for meg, altså. Jeg synes denne her, han er så lettkjørt. Og så sitter du oversiktlig, fordi at når du ser det rundt i hytta, så har du faktisk god oversikt. Alle spilene med fungerer veldig bra, så jeg har full oversikt over hva som skjer i spilen. Hvis vi bare venter nå til den bilen der er passert. Der ser den kvittstripa. Er ikke det kult? Så du kan se hvor nemme du ligger kvittstripa. Når du rygger, så har du full oversikt i spillaten der, med rygginga med, så det er kult. Så har du gløding, fryktelig tøft interiørlys. Dette der synes jeg er kult. Når det er mørkt om kvelden, så gjør dette der faktisk kjøreopplevelsen til lastebilen. Den gjør den så utrolig mye større. Og så er det ja, full isekontroll med dørlyd. Første bilen med isekontroll jeg har hatt som faktisk har elektrisk rutelyd. Det var i hvert fall kult i min bok. Så ja, nei. Veldig tøff sak. Dette er jo selvsagt modhub. Og modhub og slike ting når jeg prater om mods. Nå skal vi jo snart over på nytt map. Det blir jo da som sagt det der revisiten. Da blir det Altenstein, mye mods fremover. Det som skjer da, jeg slipper å sitte og fortelle av dikkene hvor jeg har funnet de diverse modsene. Og den der fjumpen der, han skulle ikke være med. Der. Sånn. Vi gjør det enkelt. Ja. Da kommer alle modsa i liste i beskrivelsen i videoen. Så det er ikke noe jeg trenger å gjøre lenger med å drive og, ja, sitte og gå gjennom kommentarer og linke mods der. Da er det bare flikkende å se nederst i beskrivelsen, så ligger alle modda der. Så det skal bli moro. Og så skal det bli generelt bare veldig tøft å begynne med den Altenstein-revisiten. Jeg gleder meg, for det, jeg synes det, altså, det har de ikke sikkert skjønt at jeg er veldig fan til gamle, gode traktorer. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har hatt svakhet for gamle traktorer ja, i alle år, slik så jeg kan huske det i hvert fall. Så veldig morosamt. Kan vi se, eller på om vi bare skal kjøre forbi. Ja, da har vi i hvert fall en bil mindre må ligge etter oss huset. Så der har de kan være veldig flinke nå. Veldig flinke, det må jeg si, til å kommentere inn hvor de kan vil se. Så det er supert, altså. Det har gjort så mye på lettere for både meg og kompisen min med å finne rette modsa. Så hvis det er noe mer de kan komme på, hvis de ikke har kommentert inn, og så kjenner jeg ikke på at fanken, jeg har glemt å kommentere inn den, så gjør det. Som jeg sa, alt slik for meg er positivt, altså. For da er det veldig mye lettere for både meg og kompisen min å kunne hjelpe de kan for å få inn de modsa de ikke har lyst til å se, da. Nå mens dikkene er med, så skal jeg bare flytte maskinen min, tenkte jeg. Og voldsomt og glatt det var alt nå. Men nå vet jeg nok at nå er det fullt opp hos Saviten. Jeg kan ikke skjønne noe annet nå da. Da skal jeg bare flytte maskinen hit. Så skal jeg komme meg opp. Dette er med den ulla, dette skal jeg ta helt offscreen. Det er ingenting en død skal være med på, fordi jeg vet de kan er litt lei akkurat det. Skal jeg fikse det, så skal jeg lese, slik at vi har hatt bare så vidt det, og så skal vi ta resten til det sammen etter jeg har fikset opp og så vidt. Så da ser vi oss med om et sekund. Da er vi i gang igjen da, men det ser faktisk ut som dette jeg pratet på med at jeg skulle drive litt offscreen nå, og suse litt. Det ser ut som det faktisk lett ser være lønnsomt for meg altså. Så, altså nå fant jeg jo ikke noe veldig stødig plass, jeg har plassert kranen min da. Men det gjør ingenting, fordi at jeg synes faktisk jeg har fått ganske teke på det nå.
Det eneste som når jeg driver med recorden da, når jeg driver med dette her, så det hender jo selvsagt at jeg suser litt med kontrollaten. Fordi jeg konsentrerer meg om så mye i meg på en gang når jeg driver og recorder, og det for å følge med på frames per second og alt her, slik at jeg ser at jeg hele tiden har så optimalt opptak som PC-en min, akkurat som jeg har nå, lett meg for å ha da. Men akkurat det har jo gått frydfullt lenge nå, så, men nå skal jeg passe med. Skal ikke jeg jinxe noe? Hvorfor må jeg bare... Ja, med enige pakker opp den biten, tror jeg. Skal vi se her. Ned med den der. Sånn. Som dere ser, det går litt tid når jeg driver med dette, men jeg synes det lasset der til å bare kranlesse. Så ikke for å skryte iherdig til meg selv nå, men nå synes jeg faktisk at det var en smule flink. Det synes jeg. Neida, men som sagt, jeg synes dette var bra, jeg også. Sånn, der, nå tror jeg vi er egentlig ferdige for i dag. Den kranen her har jo vist seg til å være faktisk veldig bra. Jeg ser det litt problem med sotinga på den, men det er så lite at det gjør ingenting. Han skal jo ikke konsentrere seg om siuten, i hvert fall når han sitter i CabView. Gøtt oppløsning inni, bra tillaget med dekk og alt, synes jeg. Så dette her er absolutt en slik tommel opp mod fra meg. Så det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, før vi kjører bort dette lasset, så skal vi bare rydde opp at dette huset her. Vi bare kytt borti der. Dette er så lite, så egentlig så hadde det ikke vært nødvendig å... Oi! Jaha, den der og der skal ikke røre mer, for ellers så blir det sikkert noe tull ut og går. Bort med den. Er det noe mer slags småtteri som egentlig bare ligger og sleng, som ikke skulle ligge i vegen, som må slippe i hvert fall å punktere? Nei, det ser bra ut. Vi får dra over en jekkestropp en to da, kanskje. Oi. Det blir den i hvert fall. Der er det faktisk ikke flere. Jo, der ja. Sånn. Der, nå er lasset vårt lest. Jeg synes dette var nice lasset. Kunne ha vært større, men neste gang jeg skal drive med denne kraningen, så skal jeg lære meg til å lesse slik at vi får plass til to med 5 meter. Det hadde vært bedre. Men jeg vet, jeg har brukt 5 meter, men det går faktisk an til å bruke 6 nå på med den nye modden som har kommet. For nå har du fått noen slik animated greier for hugstmaskin. Og da kan du faktisk ha opp til 6 meter lange stokker. Det er innenfor. Og så på med varselblinkeren. Slo den seg på, tror du. Det ser vi i displayet på bilen her. Det gjorde den, og på med kjørelys. Dette har vært bra. Det vi skal gjøre da nå, skal vi kjøre bort, skal vi selge etter lasset, skal vi kjøre hitatt, og så skal vi ta oss og få koblet tå på MB-trøkken, så skal vi ta med oss at den oppatt til gården. For jeg ser ikke noe vits at den står nede her. Egentlig så hadde ikke behøvd, hverken den kranen eller lastebilen og slik, hadde egentlig ikke behøvd å stått der heller. Men... ja, vi gidder ikke konsentrere oss om å selge under noe. Det kan bare stå for noe neste episode, da er det jo som sagt den episode 19 da. Så det er den siste episode her på Chellington som vi skal prøve å være litt produktive. Så det jeg tenkte avslutningsvis der, det er rydde litt, sette på plass litt ting, kjøre de siste pallene med ull, så får vi vel ta en liten tur opp til biuten og kjøre den siste pallene derifra. Men det blir ingen pallessing onscreen i det hele taket. Jeg kjente å ta alt offscreen. Kun kjøringa som kan skrable litt og slik, mens vi driver og kjører de siste beitaten, den siste pallaten med ull og honning. Skal vi se her da. Hadde dette vært den realistiske serien, da hadde vi måtte faktisk hatt en kran her. Da kunne vi ikke ha drevet med dette tullet her. Da hadde vi måtte hatt en kran som hadde kranet tå på med. En kranet tå med, var det jeg mente. Men det lasset der ble jo så bra at å kranet tå dette til hengerne hadde jo faktisk ikke vært noe problem. For der hadde det bare vært taket i midten, så hadde vi vært ferdig med det. Sånn. Der var det nesten klart med å klare å stikke fra han der og der ut av problem.
Så var det faktisk for deg Timmerstokkatten, som har drevet og selgt nå, har hatt dårligere inn, altså i peng, i forhold til hva jeg har fått nå før. Så det var ikke så ille gale. Hadde jeg visst det, så hadde jeg kommet og selgt mer timmer, da hadde jeg nok konsentrert meg en god del om det. Men ja, helt greit. Vi har fått gjort egentlig en veldig fornuftig mengde til den type jobben, så det er liksom timmerhøgst er greit, men det blir fort gammelt hvis en driver med det for mye. Pass det nå. Tulling. Så derfor så har jeg drevet og tenkt at jeg skal ikke være før aktiv med akkurat det. Sånn, da er det inn her. Han kommer så brått på den innkjøringen. Skal vi se her. Lastebilen, den bare setter meg ut her. Vi trenger ikke kjøre den når vi er lenger enn hit. For da bare selger vi alt der det står, slik. Ja, dæven. Det er flott dette her. Da synes jeg da at dette her har faktisk vært... Jeg har hatt det moro på denne episoden her. Jeg har hatt det fryktelig moro med å spille inn. Det har vært alt... har liksom vært litt... Det har gått slik som hertast i hvert fall, som jeg har tenkt å få det til da. Og det er lenge siden jeg har støttet med den følelsen at du, dæven, dette her gikk jo nesten slik som jeg ville at det skulle gå, jo. Så det er i hvert fall dette der med den krana der. Så litt mer arbeid med den. At jeg legger litt mer tid på å drive og kjøre med den, så tror jeg nok det at etter 7 og sist så skal jeg ha gutt teket på den. Og det er et sak i hvert fall. Så den skal vi ha med VR, der vi skal drive med skogsdrift. Så det som jeg tenkte, skal vi se her. Ja, det er at 4 minutter, vi har ikke tid til å starte noe ny oppgave i dag. Her la jeg jo en del arbeid da i noe som ikke ble brukt. Det irriterer meg litt. Jeg hadde jo egentlig ment at etter første innhøstning jeg hadde borte ved slottet der, så skulle jeg egentlig flytte den krona hit, og så skulle vi drive på her, men det ble ikke noe tå da. Det var min egen skuld. Så det var litt dumt. Ellers så er det den salgsplassen der da, og så er det oppe hos biehus og slikt. Det er vel der vi har hatt den der, ja, hva skal jeg si, bragdinnsatsen vår. Der vi virkelig har lagt mye tid, arbeid og energi da, i å få det oppegående og se ordentlig ut og gjort det litt slik våres. Så det ble jo veldig bra. Jeg ble veldig fornøyd med det. Men det tok plutselig mer til tiden min, alt jeg har drevet med her, enn det jeg hadde sett før meg. Og det som faktisk har taket mest av tiden min, det er dette med å reinskjære ull og den der slow bee-packen. For det har vært mye med disse der bi-hivuten. Og så har det vært mye med hansnikkeren, og så har det bare hentet timmer. Ja, så da, jeg skjønner ikke helt hvordan jeg har klart å fylle episode uten. Det er det som er, det har gått veldig automatisk, men jeg føler ikke at jeg har gjort så veldig mye, men selv om jeg ikke har gjort så veldig mye, så har det vært, til en eller annen merkelig grunn, så har det vært veldig stressfullt, eller da. Hvis det er rett riktig å si. Jeg tror jeg sa det rett riktig. Så, ja. Det har vært en helt grei serie dette her med. Jeg får jo, som jeg har sagt før, jeg får så utrolig mye gode tilbakemeldinger til dere, og det setter pris på, altså. Det får jeg aldri takke dere nok for, at dere faktisk er så utrolig snille og ålreite som dere er. Det skal dere vite, altså. Alle mann alle. Der var det ei bikube ferdig. Det var bikube jeg skulle si i sted når jeg satt og surret og pratet feil her. Jeg begynte på den engelske uttalelsen, og så glemte jeg egentlig hvor den norske uttalelsen var, og så ble det en slik gutt blandet inn. Det ble litt slik der julekalender norsk-engelsk. Skal vi se. Der, det som vi skal få kjørt deg opp, altså. Og kjørt deg på plass før vi skal avrunde her. Det tror jeg vi skal gjøre, da. Jeg kan tenke meg at sikkert noen tenker uff, men vi skal bare fort og gale. Det er så lite der nå, så det blir ikke noe langarbeid det der. Men vi skal bare rydde bort graset som ligger framfor oss av biten. Skal vi se jo. Og det er fort gjort da. I hvert fall nå når vi har denne Fiat'en, eller New Holland'en da. Han er så utrolig rask å jobbe med den traktoren her.
Den har vill med å se at litt da, på Altenstein, men ikke, vi vil ikke sånn slekke opp at veldig mye, altså, så han skal ikke bli oppbrukt. Men han skal være med litt. Jeg tror jeg har funnet ut hvor jeg skal bruke den til, og hvor jeg skal bruke den hen på Altenstein. Jeg har allerede lagt en god del planer om hvordan jeg vil ha det på Altenstein. Så det skal bli ordentlig. Så er det et spørsmål til jeg vil stille dere nå i den filmen her. Når jeg legger litt slik, altså nå er det ikke mye jeg har lagt av det, men jeg har lagt litt skuespill inn i videoene mine med naboer og ja, at vi låner utstyr til naboen og så videre og videre. Er det noe som sklir godt inn hos dere? Synes dere det er noe som er greit å høre på, eller synes dere at det blir dumt? Fordi det jeg hadde tenkt litt på, at jeg kan lage litt segmenter i videoen, at vi har naboer som trenger hjelp. Det for å lage litt mer ekstra åttus, som ikke er slik der, ja, hva skal jeg si. Det ikke mø, men mø hjelper til, og da er det da at det blir jo ikke en fast ting. Så det blir ikke mye til det i hvor episode da, kan du si. Så det har jeg lurt litt på, så spør jeg ikke om du kanskje hadde sett pris på det. Så hvis du ikke vil at jeg skal fortsette med det, og faktisk baka det inn i episoden, inn i serien fra starten til, så kommenter inn nabo, kun nabo, det er heldig massevis. For da, hvis du ikke kommenterer nabo, så da vet jeg hva du kan svare på. For det, jeg synes bare det er litt ordentlig, for det er det vi har sjansen til, hvis vi lager naboer rundt oss, så har vi sjansen til å bruke flere traktorer inn i episoder, og gjerne gjøre mer ting enn det vi kan gjøre mens vi ikke har naboer. Da. For nå jeg skal lære meg til en ting, og det er at jeg skal kjøpe en andel traktor og utstyr. Når jeg har kjøpt en andel traktor og utstyr, så skal jeg forholde meg til deg da. Ikke noe slik som har hatt at plutselig sånn, nei, vi kan kjøpe en traktor til, liksom. Vi skal ha x antall traktorer, og så skal vi ha x antall på utstyr og slike ting. For da vet vi hva vi har, og så er det dette at jeg ikke får helt kjøpemani. For det er noe jeg har når jeg spiller farming simulator, altså da jeg har lett for å kjøpe litt veldig mye. Men, nå har jeg skrablet, og jeg har skrablet, så nå er vi over tida igjen, beklager det. Så, men huks på da. Hvis dere vil se det der litt mer utdypet av den der nabo-greia, så skriv, kommenter inn, nabo, så skal jeg finne ut litt fiffige måter vi kan få dyttet dette inn i spillet på, så får vi sett litt forskjellige ting som vi ikke tek oss tida til på de vanlige serieepisoden. Så da tror jeg bare sier det slik at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!